Jeg legger meg til knallvær søndag kveld, men det skulle forandre seg på mandag. Jeg reiser fra Tårnby Strand Camping mot Ringkjøping, helt ytterst i hagegapet vest på Jylland. En snartur innom Løkken, og så raser jeg nedover. Og da kommer styggværet. Hele bilen flytter på seg. Her er det kraftig vind, altså. Da jeg kommer til Søndervik camping, så regner det vannrett, bokstavlig talt. Og på sånne innedager så er det fint å ha noen å dele sine nærmeste tanker med. Og etter et tips fra han som driver campingplassen, så reiser jeg innom Sandskulpturfestivalen i Søndervik. Oi, sand. Se på dette her. Og så er jeg klar for å reise lenger syd, til Ribe, den triveligste byen jeg vet om. Dette er Ribe. Idyll, spør du meg. Danmarks eldste by, bygget 700-800 år etter Kristus. Brostein overalt, charmerende mursteinshus, trange smug med kaféer. Det er helt utrolig charmerende. Og domkirken, som du ser på torget her, er bygget på 1100-tallet. Og jeg kjører inn over torget og inn i denne veien her for å parkere. Det skulle jeg ikke gjort. Jeg setter meg på den koselige restauranten her og tar meg en hakkebøff. Ordentlig dansk, deilig mat. Her er gågata. Der skuste jeg i stad. Og inn den veien her, der borte i veien der, står jeg parkert. Jeg tenkte å stå der for natta. 100 meter inn i veien. Tror du, ja. Så går jeg for å hente bilen min for å reise til Storkesøen Ribe Fiske- og familiepark, 2 kilometer unna. 500 kroner i bot. Jeg burde jo tenkt på det. Det sto jo ingen andre bobiler her. Og det var så god plass. Makan. Og her på Storkesøen finner jeg meg en fin plass, og så rusler jeg ned og prater litt med han som driver campingplassen. Og her kan du fiske, vet du. Dra masse ørret. Utrolig.